så du brukar frukt eller berg och har lust till att laga vin. I brukarvägledningen får du information om alla stegene, men det är bättre en gång att se än 100 gånger att läsa, speciellt den första gången. Hvis du ikke har den mengden som anbefales i brukarvejledning, bør du regne ut hvor mye sukker, vann og andre ingredienser du skal tilsette. Det er tid for å huske matematikk. Jeg har solbær, rips og litt jørsta. Samlet vekt er 2 kilo. I brukarvejledningen skrives det at man bruker 6,25 kilo solbær og 7,5 kilo sukker til å lage 25 liter vin. Hva blir mine forhold til 2 kilo bær? Hvis 6,25 kilo gir 25 liter, da vil 2 kilo bli 8 liter vin. Hvis man bør ta 7,5 kilo sukker til 6,25 kilo bær, da tar jeg 2,4 kilo sukker til mine bær. Da har jeg skrevet alt i min vinbok. Jeg heller på vann slik at vannet dekker bærene. Man bør alltid måle alle mengder. Denne gangen var det 1,1 liter vann. Jeg lar det stå et døgn slik at den naturlige gjæren som er på bærskinnet kommer ut. Og det stimulerer gjæring. Selvfølgelig kan man vaske bær først ved behov. Det anbefales også å fjerne stilkene og steinene av plommer og kirsebær. Det påvirker smak. Dekk spannet eller baljen med bærene med en bomullsduk slik at fluer ikke faller oppi. Sett spannet på et lunt sted ved 18-25 grader. Jeg bruker stavmikser til å hakke bærene. På denne måten starter gjæring raskere, og det blir lettere å sile saft senere. Råstoffet kan knuses også enten for hånd eller med kjøttkvern. Det anbefales å tilsette litt sukker. Jeg tar 200 gram og rører alt godt. I brukerveiledning står det også at man bør tilsette hele pose A oppi nå. Det er gjæring og vinenzym. Men jeg har ikke samme bærmengde. Jeg har kun en tredjedel av det, så jeg bør tilsette tredjedel av hver pose av pose A og pose B. Deretter bør jeg røre alt kraftig sammen. Jeg dekker spannet med bomullsduk. Det gir luften mulighet til å sirkulere. I denne etappen skal råstoffet ikke være tett lukket. Gjæring starter vanligvis etter 1-2 dager. Deretter lar jeg massen gjære 4-5 dager. Du bør røre et par ganger i døgnet under gjæringen. Du kan gå over til neste steg når bærkjøttet kommer ned på bunnen. Hva skal skje videre? Se neste video av vinserien. Det var alt for i dag. Jeg håper at dette var svar på noe av det du lurte på. Hvis du liker video, trykk på like, del med venner. Bli med oss på Facebook. Abonner gjerne for å få alle nyhetene først. Hvordan kan man regne alle mengder
hvis man har forskjellig vekt på flere typer av bær. For eksempel, vi har 5 kilo bær, 2 kilo solbær, 2 kilo rips og 1 kilo stikkelsbær. Først bør jeg regne hvor mange mengder av sukker og vann skal jeg bruke til 2 kilo solbær, til 2 kilo rips og til 1 kilo stikkelsbær. Og deretter bør jeg summere alt. Så til slutt skal jeg få av 5 kilo forskjellige bær, skal jeg få 15 liter vin og skal bruke 4,6 kilo sukker. Alt enkelt. Ha det bra!